andren 1700 var der en fiskerbonde. Så hette Torkel Ristad, Malena var hans bru. Han Torkel rodde sjøen, Malena stelte pøen. De begge rydda jord i mulle hav og hu. Tillik de morgen i solskins behag rodde han Torkel til vindmarsjere. Der det skjein blant av sild. Mørkna himmel brande, og stormen slo mot strande. Han Torkel blei på sjøen, der vindballen går kvitt. Alene en tjør stridde, ja. Då gar skuden av fridde. Nå svarer jeg med ro, om å slippe mer slid. Kvelden før brudleppet, regnet mot puter. Visste ikke då om den hollandske skuter, så sakte gled inn i mokalen. Og hele mannskapsskaren ble bedt til bryllupsskaren. De skjeggete hollender med brure dansa tjekk. Då festen var seg gidlast, og dansen gikk seg vidlast, sa fra mannkaren hastig på skunns dialekt. Vindballen bryde, men drebe sjelden. Sjelden han Torkel fikk dansa kvelden. Tett inn til kån og si. Vel garskuten han drømte, Malena syns du drømte. Til Torkel tok av tjetjen, der gleden stod og rann. Han Torkel og så brure, gikk snart til sovebure. Med tid fikk de unga, så såg at det var sant. At vindballen bryde, men drebe sjelden. Ofte han Torkel fikk dans om kvelden. Tett inn til kån og si. Tett inn til kån og si. Tett inn til kån og si. Thank you.